Da skal vi få avslutte vår avdeling her nå. Og vi takker så hjertelig for oss og for et fantastisk herlig publikum og for en herlig helg. Vi takker glede. Vi avslutter med en polka vi som også Sigmund har laget. Selvbu champagne. Jeg skjønner ikke hva det er.
Sigmunds Orkester fra Sigmunds. Tusind tak skal I have. Kæmpe oplevelse.